Ja, men du vant jo Matalonga I fjor, du vant NM gull og Scan Cup sammenlagt, og nå du på landslag igjen. Som føles det? Jo, det har vært veldig bra det egentlig. Det har det. Stort trives. Men I fjor så gikk du ikke mye I verdenscup. Du hadde en 10. Plass I Kollen og 11. Plass på Lillehammer. Hvordan tror du nivået ditt på verdenscup-nivå nå? Jeg tror det bra nok til å kjempe om pallplasser, det tror jeg. Så nå får jeg litt flere muligheter, og det noen løp før jul som bør passe meg ganske bra, så jeg håper jeg kunne være med å slåss om det. Hva som dere mer tenker på da? Ja, nå det jo først og fremst klassisk kanskje, hvor jeg sterkest, da. Så det jo, ja, det jo for så vidt klassisk de tre første helgene egentlig. Så det blir spennende å se det. Nå vel Simen Østensen distanseløper, eller fortsatt litt langløper eller? Nei, nå det fokus på distanse, ja. Det det. Så det det jeg konsentrerer meg om nå, ja. Kjenner du ikke til å gå skiklassikeren I år? Nei, det sånn som det ser ut nå, så gjør jeg vel ikke det. Men klart, hvis det skulle dukke opp en mulighet, og jeg på en måte har lyst til det, så det jo noe jeg må se på, ja. For I fjor du prioriterte du Birken, som ikke ble noe av, da, men foran verdenscupfinalen I Falun. Det ikke noe du vil gjøre I år? Nei, I år blir det nok fokus på World Cup, ja. Det gjør det. Så det det som første prioritet. Men du har gjort det stert I Tour de Ski tidligere. Blir det et stort mål for deg I år? Ja, jeg har lyst til å prøve å gå der, ja. Hvis jeg I form, så håper jeg kunne gjøre det bra. Men vi får se når den tid kommer. Spørsmål for leserne. Det nok som mange som lurer på hvordan du har endret treninga fra å være langløper til å være distanseløper. Har du endret noe I år? Nei, jeg har vel ikke gjort sånn alt for store endringer egentlig. Det blitt mer innslag av skøyting, naturlig nok. Og så har vi litt, samlingen litt annerledes I forhold til hva det var I fjor, men jeg trente jo mye tradisjonelt I fjor også, så det ikke de helt radikale endringene, nei. Det det ikke. Hvordan det vært på landslaget nå I forhold til tidligere når du var der da? Jeg synes det veldig, jeg trives veldig godt på landslaget nå, og synes vi en bra gjeng som går godt sammen både på trening og på det sosiale utenfor trening, så det jeg trives veldig godt med å være der nå, ja. Og det klart, langrenn jo blitt kanskje bare mer og mer populært, og sånn sett så jo, når du ser på organisasjonen og økonomien og sånn, så det litt annerledes nå I forhold til hva det var tidligere, og ikke minst bare se på det trøkket som fra media her nå, da. Og det egentlig bare positivt. Sjur Røthe sa at langrenn kom tidligere I sommer, at han aldri har vært på et landslag med like ivrige treningskammerater der. Det noe du kan være enig I, eller? Ja, jeg vet I hvert fall at vi har trent bra. Det har vi jo. Jeg tror alle motiverte for å gjøre en skikkelig innsats til vinteren og være med å slåss om pallplasser I World Cup og medaljer I Falun. Så jeg tror I hvert fall vi har gjort et solid stykke arbeid. Det tror jeg vi kan være trygge på at alle har gjort. Hva kan du si om styrkeforholdet mellom dekkene på landslaget nå da? Det vanskelig å si. Alle har egentlig på en måte forskjellige egenskaper, og noen gode på en måte på beina, andre gode I skøyting, mens andre igjen kanskje hakket vassere I klassisk, så jeg tror vi utfyller hverandre veldig bra. Det vanskelig å peke på en som, eller noen som peker seg ut, kanskje. Jeg synes det har vært en jevn treningsgruppe egentlig I hele år. Men det jo et mesterskap til vinteren I Sverige som tenker mye på om dagen. Hvordan ser du for deg at du kan hevde deg der, og som distanser du tenker mest på? Det 5 miler klassisk? Ja, sånn på papiret så det jo klassisk som min sterkeste side. Og da det jo 5 miler som den klassiske distansen I år, med unntak av sprinten. Da. Så det helt klart det vel 5 miler som peker seg ut som det store målet for min del, gjerne. Og da vil du? Jeg tror du god nok for en plass på det norske laget der, så du god nok for å slåss om medaljer og gull for den saks skyld. Hva skal til for at du skal være fornøyd når du reiser hjem fra Falun da? Det kommer litt an på hvordan ting utvikler seg, liksom. Men det klart, målet jo å slåss om en medalje. Det det. Men man
du kan på en måte gjøre ditt livsløp og likevel ha 4-5 stykker som går fortere enn deg, så det vanskelig å sitte her og si noe.